Hei, mitt navn Eivind Sundbø, og velkommen til Veggis kjøkken. Det vi skal lage i dag, det pasta med pesto og formloaf med soltørka tomater og champignon. Det vi trenger da, det gjerne pasta, helst penne, pesto, saltin og hvitløk, formloaf, champignon, og soltørka tomater. Det vi gjør først da, det gjerne å sette ovnen på 200 grader. Så begynner vi å varme opp den nå. Det vi gjør da, at vi begynner å skjære opp hvitløken. Det jeg skal bruke hvitløken til, at jeg skal blande den sammen med olja, og så skal det pensles på formloafen da. Jeg kan si på en måte om måltidet her, at det her er... Her kan du lage et måltid til en bort en 6 personer for under for cirka en 100-lapp. Del det på 6 på en måte. Det er ganske rimelig å lage det her. Kjempelettvint. Ta korte 20 minutter og ordne dette. Yes. Da holder vi opp i en god slump olje igjen. Sikkert nok. Da skal vi ha pastaen opp i kasserollen. Skal vi se her. Jeg bare sånn grovt beregnet da til det som til det som vil gå for 4 personer. Og det burde holde cirka et halvt kilo med pasta. Da skal vi fylle kasserollen med vatten. Så bare ta vatten til det dekker pastaen da. Sånn, det ser greit ut. Så er tilbake på stekeplata. Setter jeg egentlig stekeplata på en 6, høres fornuftig ut. Litt over middels. Sånn. Det vi så gjør, at vi tar formloafen og pensler den med den hvitløksolja vi lagde i sted. Tar jeg bare en del brødskive. Så er det teskjeia opp av skuffa. Og så bare å spre det. Mens det er sånn grovt utover. Sånn, da går loffen i midten av ovnen, inn. Det jeg begynner da, er egentlig bare å skjære opp den champignongen her. Når man ikke får god kvalitet champignong i butikken, så er de litt mørke, men de smaker greit nok uansett. Vi skjærer opp champignongen i skive. Det er lettest å steke da, så... Ser litt bedre ut. Da var jeg ferdig med champignongen, så skal den ta oss og gå opp i panna. Det jeg gjør da, at jeg setter plata på full guffe. Slenger opp i en god slump med rapsolje i dag. Så. Kan jeg egentlig bare ha i champignongen før den er varm, den panna. Så da får man kokt ut litt av vannet som er i champignongen da. Skal vi skjære opp de soltørka tomatene. Vi får litt dårlig tid siden champignongen blir å steke. Skjær opp i strimle. Lett som det. Da jeg ferdig å kutte de soltørka tomatene. De går rett og slett bare oppi sammen med champignongen. Soltørka tomat blir veldig, veldig lett svidd, så jeg skrur ned plata allerede ned til 4. Og så passer på at man rører rundt hele tiden. Man kan egentlig skru ned... Altså man må nesten skru ned plata med en gang den soltørka tomaten kommer oppi. Skal vi se.
Så jeg tilsetter litt mer olje. Skal jeg bare... Jeg må nesten ta platen av litt, for å slippe å svi den sortørte tomaten. Nå skal vi se om pastaen begynner å bli ferdig nå. Den er ikke ferdig enda, vi kan gjerne røre litt oppi der. Den har en stund igjen. Det jeg gjør da med det her er at jeg begynner å tilsette litt grann salt på dette. Maldonsalt anbefaler på det beste. Det er absolutt favorittsalten min. Mange kaller det for det sånn. Altså det er sånn, for de som ikke vet hva maldonsalt er, så er det sånn salt man kan ta med fingrene og så knuse den over maten. Det er sweet. Ja, nå tror jeg soppen og de soltørka tomatene er ferdig. Så skulle jeg egentlig bare av den plata og sette det til sides. Mens vi fortsetter å vente på at pastaen skal bli ferdig. Nå ser det ut som om formloven er ferdig. Så nå åpner jeg bare opp her, skrur av varmen og lar den stå åpen litt grann. Nå ser det ut som om den pastaen her er ferdig. Nå skrur vi av platen. Sånn. Så heller vi ut vannet. Sånn. Setter vi der. Hva gjør nå? Lemper på en god slump med pesto. Sånn, den grønneste pestoen du finner er den beste pestoen. Så min favoritt er faktisk Ica-pesto, altså den pestoen som Ica har laget. Litt merkelig, men. Så, en del rømme. Så det vi gjør da, er at vi blander det hele sammen. Så begynner vi å bli ganske godt ferdig. Så bare rør vi sammen hele suppa. Det begynner å se bra ut nå. Nydelige lyder kommer det også. Yes. Sånn, da er det ferdig blandet. Ser kjempebra ut. Yes, da skal vi ta ut formloffen av ovnen. Den loffen skal bli... Skal se rett og slett se litt gylden ut når den er ferdig. Vel, sånn ser maten ut. Håper det smaker. Oppskriften den kan du finne på nettsiden vår. Har dere noen spørsmål eller forslag til oss, så kan dere kontakte oss på e-post. Vi ses neste gang.